Ok, så vi holdt nå på med regresjon her. Vi så på estimering av parametre og hvordan vi gjør dette med Excel. Så dette er den store Excel-utskriften som vi får. Vi kan se på noen av disse tallene her nå. Vi har jo sett regresjonskoeffisienten her sånn. Konstantleddet og koeffisienten for x her sånn. Så det er de estimatene. Og så er det konfidensintervallet for de her borte. Og så så vi på den tredje viktige parameteren i regresjonsmodeller. Det var jo sigma, som er standardavvik på feilleddet. Den estimerte vi med s, som altså er denne SSE-summen delt på n minus 2, og så kvadratroten. Så i Excel så heter det estimatet for standard error, av en eller annen grunn. Det er i hvert fall det tallet her sånn. Så det er ca. 110 000 da, i standard error. Så som jeg sa litt helt på slutten der i forrige time, det estimatet er spesielt viktig, S-estimatet er spesielt viktig fordi at det er det som gir oss feilmarginene når vi skal bruke en regresjonsmodell til prediksjoner. Så det som står der er ikke 100% korrekt alltid. Men i hvert fall hvis vi har ikke alt for små utvalg, så hvis vi sier at n er større enn 30, hvor n er altså antall observasjoner av x og y sammen, så vil 2s, 2 ganger s, bli en god tilnærmet. 95% feilmargin. I prediksjon. Så vi kan jo bevare den her figur 3 som en referanse når vi diskuterer flere nøkkeltall her. Ja, det som står her nå, det er bare om disse koeffisientene, det har jeg sagt minst 2 ganger allerede, tror jeg. Så ikke gå inn på det igjen. Litt grann vanlig terminologi for regresjonsanalyse. Hvis vi starter med y-variabelen, så er det vanlig å kalle den for en avhengig variabel. Da tenker man at det er y-en som avhenger av x på en eller annen måte. Så det er en påvirkning fra x mot y. Og da kaller x gjerne en uavhengig variabel. Så i den modellen vi har sett på her sånn, så er altså prisen en avhengig variabel og arealet uavhengig. Vi tenker også at arealet da bestemmer prisen til en viss grad. En annen... Ja, noen ganger så hender det at man kaller y for en responsvariabel. Og x, ja det står faktisk ikke her, men man kaller også x for en prediktor. Prediktorvariabel. Så det er litt det samme språket, men man tenker seg at y-verdien er en respons på en x-verdi. Det brukes kanskje mest i sånn medisinsk terminologi, når de bruker regresjonsanalyse. De tenker seg at blodtrykk, for eksempel, som en y-variabel, er en respons på mengde av medisin, for eksempel. Og x-en har også et tredje navn, den kalles av og til også for en forklaringsvariabel. Og det kommer av at
man tenker seg at X, man ser at Y-en varierer, prisene for eksempel på boliger varierer, og man ønsker å forklare det med noen karakteristikker ved leiligheten. Da sier man at X, hvis X kan gi prediksjoner på pris, så er det en forklaring på variasjonen, så derfor en forklaringsvariant. Så arealet forklarer observert variasjon i pris. Og det terminologi som brukes litt sånn om hverandre i litteratur og sannsynligvis av meg også. Ok. Så ja, dette er for så vidt også litt tilbake til noe vi har sett på. Vi snakker om, ja, vi kan egentlig beholde disse figuren her. Noe som heter residualer og SSE. Vi vet omtrent hva SSE er. Det er den minimale verdien på summen av disse avvikene her sånn. Og de avvikene som vi kalte for EI her, det er også det som vi kaller for residualer. Og hvis dere er god i latin, han har sagt, så residual, det betyr noe sånt som rest, eller det som er igjen. Så det er på en måte det som er igjen, som vi ikke har klart å forklare med vår modell, det kaller vi for residual randomness, eller noe sånt. Så det er rett og slett disse bitene her sånn, avvik mellom observerte y-verdier og linjas prediksjon for hvert x-punkt. Så da ser vi at i et bilde hvor x-variabelen er i stand til å forklare mye av variasjonen til y-variabelen, så vil SSE bli relativt liten. Nå må vi bruke gåseøyene her på liten, fordi dette er alltid relativt til noe og så videre. Men det er klart, for eksempel i dette boligpriseksempelet så ser det noe sånt som dette her ut. Dette er areal. Dette er pris. Og variasjonen i priser, de går ut fra y gjennomsnitt, gjennomsnittsprisen. Så ser du at det er stor variasjon fra gjennomsnittet på prisene til enkelte leiligheter. Så prisene varierer mye, men vi ser at det meste av det der klarer vi faktisk å forklare med bare denne x-variabelen her. Så SSE i dette tilfellet er jo summen av disse residualene da, som blir disse små avvikene her sånn. Så her vil vi si at SSE må bli relativt liten i forhold til den totalvariasjonen som du ser i y-data. Så areal, ja, forklarer mye prisvariasjon. Så det vi skal gjøre nå, det er sannsynligvis, hvis jeg husker hva som er på neste slide. Ja, nettopp det. Vi skal måle eksakt, eller lage et eksakt mål på det vi kaller for forklaringsstyrke. Så hvor sterk er en x-variabel til å forklare variasjonen til y. Så da gjør vi akkurat det som jeg har prøvd å tegne opp her sånn. Vi vet hva SSE er. Det er også summen av disse residualavvikene. Og så sammenligner vi det med noe som heter SST.
som er totale variasjonen i y-data på en måte. Og da tar vi utgangspunkt i gjennomsnittlig y-verdi, og så ser vi bare for hver y, ok, her har vi et sånt avvik, her, sånn, og så videre. Så mål det over hele fjerda her sånn, så bare summerer du observert y og avviket til gjennomsnitt, ta kvadrat av det. Så får vi det som vi kaller for SST. Total y-variasjon. Så, ja. Og SSE, det er på en måte den variasjonen som vi ikke klarer å forklare med modellen, så det er variasjon ikke forklart med modell. Så siden denne modellen her sånn, den fanger inn så mye av prisvariasjonen, så det som er igjen av tilfeldige variasjonene rundt her sånn, det er relativt lite da. Det er det vi måler med SSI. Så vi ser på forholdet mellom SSE og SST. Ja, det er kanskje ikke helt opplagt, men det blir da i hvert fall at SSE må være mindre enn SST, men positiv, så forholdet her blir et eller annet tall mellom 0 og 1. Så vi kunne målt forklaringsstyrken ved å se på det der, og så si at jo mindre dette er, jo bedre er det, men man gjør det litt omvendt. Man tar i stedet 1 minus dette, sånn her, 1 minus SSE over SST, og så kaller man det for R-square heter det på engelsk, arean. Så det blir også da et tall som er mellom 0 og 1. Og jo mindre den SS1 er i forhold til SST, jo nærmere vil dette R-square her være til 1. Så vi vil egentlig ha R-square nær 1 betyr stor forklaringsstyrke. Bindestrek styrke. Så bare som et eksempel, hvis SSE er, hvis den variasjonen på residualene er 10% av totalvariasjon, så blir R-square 0,9. Ja. Så da kan det være interessant å se på disse tallene i den Excel-utskriften. Vi skal finne alle disse tallene her. Vi kan finne SSE, SST og R-square. Så disse to kvadratsummene som er beregnet, da, de finnes i det som heter Excel-kolonne SS. S for square sum. Så er de merket residual. Så SSE, det er altså sum av squared residuals, hvis vi følger terminologien vår. Mens SST er square sum for total. Og denne R-square, det er da bare 1 minus den delt på den. Så her står det en tabell som heter ANOVA, det betyr Analysis of Variance. Så her er det man ser på variasjons, ulike typer variasjon i data. Og spesielt målt med disse kvadratsummene. Så dette er SSE, den er, derfor vi sier liten i gåseøyne her sånn, et eller annet sted. Tallet i seg selv er 472.978, og det er umulig å se på det tallet og påstå at det er stort eller lite i den sammenhengen her sånn. Vi må helt nødvendigvis se på det i sammenheng med
totalvariasjon til Y-data som da gir en sum på noe borti 9 millioner her. Og da ser du at det der en veldig liten andel av det totale. Derfor så må vi ha stor forklaringsstyrke her, og regner ut R-square, så får vi den der. Så det bortimot 0,95. 0,947. Som tilsier at 94,7% av prisvariasjon forklart, eller skyldes variasjon i arealet. Det vil si at det skyldes påvirkning fra x-variabelen. Og det ganske mye, det jo ja, bare 5% av variasjonen igjen. Ja, så det var det. Forklaringsstyrke, R-square. Kom hit. Ja. Så for å få en følelse av hva dette her betyr, så må man kanskje se på litt andre modeller også. Bare ta samme datamateriale, og så tenker du at du prøver å beskrive prisen her nå bare som en som avhengig av beliggenheten. Vi vet jo at beliggenhet har en viss effekt på pris. Men da tenker vi kanskje på det mest som en sånn korrigerende faktor. Når du kjenner areal og sånt, så kan du si litt justere prisprognosen med å se på beliggenheten. Men vi kan jo også tenke oss at ok, denne beliggenhet den går fra 0 til 10, hvor 10 supert, og 0 nede i en dump hvor det aldri sol og veranda på nordsiden og så videre. Så du får det bildet her nede. Ser du at leilighetene kommer ut med, ja, det er ingen som har 0 eller 1, men noen har 2, og så 3 og 4 og så videre. Men prisvariasjonen i seg selv er jo så enormt mye større enn det som eventuelt effekten av den x-variabelen. Så vi får en R-square her som bare 0,02. Så isolert sett, hvis du bare får vite beliggenheten til en leilighet, så er det jo opplagt at du har veldig lite mulighet til å si noe særlig fornuftig om prisen. Ja, kanskje vi kan kjøre dette her i Excel, bare for å se. Nå må vi finne data for Molde, og så kjører vi en liten data. Der, regresjon. Og så bytter vi x-data nå fra å være areal til beliggenhet. Kanskje det hjelper mot å få dobbel utskrift, så la oss se. Ja, man ville ikke sende det dit jeg ville, men ok. Bare rydde litt her før vi begynner å se på tallene.
Ja, så kort sagt så ser det sånn her ut. SPSS den vil selvfølgelig når du ber den om det, eller Excel mine. Vil selvfølgelig kjøre regresjonen når du sier det. Så du får estimert en koeffisient på beliggenhet som 46,9 her sånn og så videre. Et konstant ledd på 1795. Men du ser at R-square her den så å si null da. Den 0,02. Så det som kommer ut her sånn, som vi skal se på neste uke, det dette som vi kaller for signifikans. Så i denne modellen her sånn, så vil faktisk ikke beliggenheten ha signifikant effekt på prisen. Og det kommer egentlig, eller det ser vi ut fra den p-verdien her, men den skal vi da snakke om neste uke. Men den litt for høy, så egentlig tilsier denne analysen her at isolert sett så det ikke mulig å gjøre noe. Du klarer ikke å lage noe bedre prediksjoner på pris hvis du kjenner beliggenheten alene enn om du ikke kjenner den egentlig. Så se på den S-estimatet her sånn. Det 475. Har du to av den da, så skulle vi ha en feilmargin cirka. Det blir altså 950. Så hvis du bruker modellen til å gjette, så må du regne pluss minus 950.000 i 95% feilmargin. Og det omtrent den samme feilmargin du har om du bare sier, om du bare gjetter på gjennomsnittsprisen for alle leiligheter. Så det bidrar ikke noe til å forstå prisen i det hele tatt, og at du kjenner beliggenheten. Så det et eksempel på ekstremt lav forklaringsstyrke. Ja. Ok, liten kommentar til dette her da. Det en sånn vanlig, ikke tabbe kan jeg si, men en ting man gjør kanskje litt når man starter med regresjon, så man kjører en sånn analyse som dette sånn. Og så ser man at den variabelen her har ikke noen signifikant effekt på prisvariasjon, så den bare glemmer vi. Vi vil se på arealet, det helt tydelig signifikant, og så kan det kanskje være andre ting. Men det kan godt hende at hvis vi kjører en modell, en sånn multiple modell nå, som har både areal og beliggenhet, så kan det hende at denne beliggenheten vil komme inn signifikant som en korrigerende faktor. For da har vi mulighet til å sammenligne to leiligheter med samme areal, og så se på en som har beliggenhet 3 og en som har beliggenhet 7. Da kan det hende at vi kan gjøre en signifikant justering av prisen. Så det viktige her at man må alltid tenke på effekten av en sånn variabel som beliggenhet i forbindelse med hvilke andre effekter du prøver å beskrive i modellen din. Men dette her kommer da inn når vi begynner å snakke om multiple regresjon med flere variabler. Så jeg skal ikke dra i gang det nå. Ja, vi koster på oss bare å se på det forresten. Siden vi har litt god tid her nå så. Vi kaster den her analysen med bare beliggenhet, og så prøver vi Nei, forresten vi dropper det jeg holdt på med
SPSS i et annet kurs, der det litt lettere å bruke flere variabler. Her må vi omorganisere data litt før jeg kommer til det, så vi får vente på det. Planen var å kjøre regresjon hvor dette er y-variabelen, og både areal og beliggenhet er x-variable. Så se om det skjer noe med signifikansen på den variabelen her. Men vi, la oss vente litt med det. La oss heller bare oppsummere hva vi har gjort så langt i dag. Ok, så vi startet her med regresjon da. Det er et verktøy for å studere sammenheng mellom variabler. Og prøve å kvantifisere sånne sammenhenger med modeller. Og det vi har kommet til så langt som i dag, det er en sånn lineær modell med et feilledd. Så det er det enkleste som finnes, men det inneholder egentlig det meste av ideer som vi trenger videre. Så det blir mer sånne tekniske skritt videre for å komme inn med flere variabler og sånt. Vi har sett hvordan vi estimerer disse alfa og beta koeffisientene. Minste kvadraters metode. Og hvordan vi estimerer sigma ved hjelp av denne her SSE-summen. Vi har sett på grafiske fremstilling her. Det blir typisk et spredningsplott med en regresjonslinje. Alla. Dette der. Så vi ser her er det. Her har jo Excel tegnet en trendlinje sånn her. Dette tilsvarer den estimerte modellen, men faktisk så er ikke dette her noe. Ja, det er ikke noe signifikant at det er et positivt stigningstall her. Så om du nå, poenget med det jeg sa er at hvis du gjetter på gjennomsnittsprisen for en leilighet, for alle leiligheter, så gjør du det like bra som om du bruker denne modellen her, sånn, statistisk sett. Så den har ikke noe reell informasjonsverdi. Ja. Så vi så på residualer og forklaringsstyrke som vi kaller for, jeg har aldri hørt noen norsk navn for den her, jeg kaller den for R-square, selv på norsk. Så vi tror vi får holde på det. Og så har vi vel sett, ja, vi har vel egentlig sett, ja, noe, vi skal ta mer av dette her neste uke, men en del av den Excel-utskriften her da. Gjort det rede for. Så da har vi en start på siste tema her med regresjon. Tar det videre neste uke igjen.